Sykepleierutdanningen er en teoretisk og praktisk utdanning. 50% av utdanningen består av praksis på ulike institusjoner. Det å være ute i praksisstudiene, det er jo noe annet enn å lære sykepleie inne på skolen. Jeg sier ofte til dem at det er som å lære å være ombord i en båt som står på land. Når de kommer her til medisinsk avdeling, så er de ikke ombord i en båt som er på land, men i en båt som er ute på havet. For her kommer det vinder fra alle kanter, og her kan det være stive kuling og liten storm inniblant, og da må de vite hvordan skal vi håndtere disse situasjonene. Og dette kan de kun lære når de er i et helt autentisk miljø. Det første året handler sykepleiepraksis om grunnleggende sykepleie. Fokus er på kontakt med mennesker og grunnleggende sykepleieferdigheter. Førsteårsstudenten har praksis i kommunehelsetjenester, i hovedsak på sykehjem. Jo, jeg synes det har vært kjempefint og trives veldig. Det har vært veldig lærerikt. Jeg har lært veldig, veldig mye. Det kan være litt vanskelig i begynnelsen, men nå som du har vært her en stund, så går det bedre. Og du lærer deg å kjenne pasienten og lærer deg å kommunisere. Det er selvfølgelig forskjellige måter å kommunisere med på alle. I det andre og tredje året skal studentene ha praksis på sykehus i medisinsk og kirurgisk avdeling. De har også praksis innenfor hjemmesykepleie, eldreomsorg og i psykiatrien. Det har vært veldig kjekt, knallkjekt. Vi har fått lært veldig mye. Sykepleierne her vil jo ha studenter. Så i begynnelsen så ser det sånn at sykepleierne er veldig flinke å følge oss opp og slettes litt etter hvert, sånn at vi blir selvstendige. Nede på sykepleierlaben så får vi øve mye på å sitte av venifloner og sånn. Og ren venikanyle. Du merker når du kommer i praksis, så du faktisk ikke stikker i dokker lenger, du stikker i praksis igjen. Så det er en veldig barriere du må komme over da. For nå er jeg jo ikke liten helt. Dette får du gjort veldig mye her på kirurgisk. Og du får deg neva når du får deg til.